Ja, nå har du gjort det igjen. La meg være alene i det huset her. Skulle bare gå til en kamera, så bare ta en briser og 10 minutter. Det er jo 3 timer siden. Jeg ringte og sier, gjør du det igjen? Gjør du det igjen? Nei, jeg kommer og går tilbake nå. Akkurat som jeg ikke hørte om en skuter. Det hørtes veldig kjent ut i den skuteren nå. Det hørtes ut som boyfriend sin skuter. Og hun ringte meg da. Klokka var 2. Ved for uheld eller noe. For at jeg hørte bare stemmer i bakgrunnen. Og det hørtes jo veldig kjent ut i den stemmen der. Og nei, det var ikke som boyfriend da skulle komme tilbake med en gang. Ja, ja. Men nå har hun dritt seg ordentlig ut for at jeg har bilnøklene. Og sånn kort keycard kom ut herfra. Viser kortet mitt, alle papirene, pass og så videre. Så det fort det blir lyst her nå, så kjører jeg til Bangkok selv, ja. Altså. Fuck her, altså, jeg kjører selv. Det kjører så langt jeg kommer i hvert fall med den drittbilen. Så vi tar taxi eller noe derfra. Vi ser ikke at banken finner den faens bilen. Det er jo siste gangen hun får komme over, altså.